Jørn Eggum, du fornøyd med årets oppgjør? Ja, veldig fornøyd. Nå har vi fått tull på pensjonsbyll, og det håper jeg at medlemmerne og oss også vil være fornøyd med. Nå er det sånn at pensjon, det ligger på Stortinget til å sette i gang et lovarbeid på. Da kan vi nå få pensjon fra første krone. Vi kan også få en konto for å samle opp pensjonen vår, og ikke minst så kan vi få for stillingsbrøker som er mindre enn det du får pensjonsgrunnlag for i dag. Men det var jo andre grupper også som kan være fornøyd. Ja, så de reisefolkene våre som har vært utfordret de siste årene, fordi at man har hatt illojale konstruksjoner ute, som har gjort at de prøver å komme rundt de reglene vi har i overenskomsten. Der har vi tett et hull, og så har vi forpliktende samarbeid som skal virke i perioden sammen med norsk industri for å tette enda flere hull. Og så ble det gitt et tillegg på 2 kroner til TK. Ja, og det er vel fortjent. Våre jenter og gutter som jobber innenfor TK-delen av industrioverenskomsten har fått et tillegg på 2 kroner, og det fortjener de.